经过这所院听一听过这个肉也是挺不一样的啊你一用土一送的烟也是用的人来住
Når det gjelder ADG, får hver seg 3 minutter til å presentere seg selv. I rekkefølgen, slik som det står i papirene, da med Langevåg som først, slik at, fordi det var på løs dag. Er det noen som tar imot dette forslaget? Greit, det er vedtatt. Dernest foreslår jeg etterpå en avstemning, og den må muligens også være skriftlig. Gjøres det krav om skriftlig avstemning? Det gjøres det. Dermed så sier vi at vi bestemmer oss for at vi tar dette i 3 runder. De 2 klubbene som får minst stemmer, de faller ut i omgang 2, og da de 2 klubbene som vertskap, som står da i, står tilbake, har vi da i 3. runde på, slik at vi tar 2 og 2 klubber og sjalter ut. Noen som har synspunkter på dette forslaget her, da er det klarert, og vi kan gå på presentasjon, og har gleden av å gi ordet til L.C. Langevåg ved Ivar Olsvik. Ellers skal jeg da få lov å takke for alle gaver jeg har fått. Jeg har fått sokker, fyrstykker, blomster. Jeg kan bare nevne at jeg sitter her med et reklameslips for bakkemaskin, og jeg liker egentlig ikke slipset. Men så er jeg heller ikke delegat. Vær så god, Ivar. Takk skal du ha, Olsen. Ja, det kan vi rette opp neste år hvis det går sånn som vi vil. Ja, det er Lions-venner i beste Lions-ånd, og i god sportsmanship så stiller vi på banen fra Langevåg og ønsker at forsamlingen skal være med å rette stingsmøte til vår klubb neste år. Og som det fremgår av vår søknad, så har vi da valgt fasiliteter som Barker Hotel og møtelokalet der, og det er noe av det beste vi kan tilby innenfor vårt distrikt. Jeg har lyst til å si at vi har få ord om Lions klubb Langevåg. Det er nå en klubb med 15 års brei Lions erfaring, og vi har drevet denne klubben etter eget syn og oppfatning på en ganske bra måte. Av disse 15 presidenter vi har hatt igjennom har folk stykket fått 100% utmerkelse for sine jobber. Og i tillegg til det så har klubben da stilt til rådvelde tjenestemenn til distriktsjobber, slik at Lions klubb Langevåg da har nok så brei erfaring også fra organisatorisk virksomhet in Lions. Vi har hatt PRC-a, LP-a og flere soleleire og også distriktssekretær og guvernør innenfor. Dette kan høres ut som kjøreskryt, og det er